Perdón. Men det var liksom da jeg var 13 år, så hadde jeg en sånn aha-opplevelse med bare shit, hardingfele, det er dritkult. Det her skal jeg bruke mye tid på. Det har liksom hele tiden, det har bare ikke gått over da. Det har blitt sånn, ja, kjærlighet til et instrument, til en klang og til en musikktradisjon som bare, det går ikke over. Så er du rett dit, bare med blikket. Du kan holde det liksom på futuren, men at det liksom blikker rett dit. Det er bare det lyden da, og liksom, for meg så er det den intense klangen som er instrumentet. Det er det som er liksom grunnen til at jeg bruker mye tid på fela, og bruker mye tid på å øve rett og slett, eller kose meg med fela. Det er liksom å prøve å få til den ordentlig gode klangen. Så den klangen håper jeg at, ja, den tror jeg flere kan like da.